Det er kvelder om høst over låge lang. Et havbrak vaknar ved Nordlandstrand. Blåkalle skyer kviler i vest. Dagens øyne slukner og brest. Myrene søver under tåkefelt. Åshus varsler i stille kveld. Trolldom lurer i jordslagseim. Vesle meg hastar med smalen heim. Hun er mager og mørk og mjå, med brune og reine drag, og øyne djupe og grå, og stillslekt drømmende lag. Dersom det halvt om halvt dag en svenn over hele ho, i røsle, tale og alt, hun har denne døyde ro under panna. Fager men låg, lyser øyne som att om ei. Det er som de stirrande såg, langt inn i en annen heim.